her så har det blitt Lune Santo. Dette bildet ifra I går, ifra Domingo de Ramos. Det var jo veldig dårlig vær da. Det førte til en rekke avlysninger over hele Spania. Men I Merida, der sluttet regnet bare en halv time før posisjonen skulle starte. Så den ble gjennomført, men det var veldig surt. Og I dag så ikke været noe særlig bedre. Vi skal om et lite øyeblikk se hvordan det ser ut I dag. Men sånn var det altså her I går på Domingo de Ramos. Se så trist. Det Lunes Santo. Påskemandag. Det skal jo være prosesjoner I dag også. Det nok ikke før halv ni, så det jo mange timer til. I går også regnet det hele dagen, men som et slags trulleslag så var det opphold akkurat mens vi var ute og filmet. Nei, det helt tydelig at, skal man se himmelens makter, om det skulle finnes noe sånt. Det I hvert fall ikke mye glad I påskefeiringen her I Spania. Nå må vi se hvordan det blir fremover da. Thank you.
Gracias.
Thank you.